Sammen. Jeg har nå nylig vært i Ullared i Sverige. Og det var en veldig fin tur. Og da reiste jeg sammen med fire kollegaer og spiste mye god mat. Og jeg fikk jo selvfølgelig handla, fordi at Ullared er jo, regnes jo som et mekka for ja, hva heter det for noe? For shopping, da. Eller, ja. Og det jeg fikk kjøpt, det er volum 2 med Mr. Bean. Og det er da flere episoder. Så kjøpte jeg da den andre filmen om John Wick. Så kjøpte jeg da Insurgent. Og så kjøpte jeg det som jeg trodde var en hel spillefilm, akkurat som den der Mr. Bean The Movie fra, nå er den fra 97. Og så er den Mr. Beans Holiday. Jeg trodde dette var det samme, at det var en hel film hvor Mr. Bean feirer jul, men det er en episode av Mr. Bean. Men ja, men det gjør ikke noe. Jeg synes jo han er veldig morsom igjen, altså. Og så kjøpte jeg da Tomten er far til alle barnen. Det er en julekomedie. Og så kjøpte jeg en spillefilm om livet til Tupac Shakur, som heter All Eyes on Me. Og så kjøpte jeg en liveplate med Bruce Springsteen. Og så kjøpte jeg en meditasjonsplate. Og så kjøpte jeg det nyeste albumet til Michael Jackson, som heter Scream. Og så kjøpte jeg to plater med Elvis. En juleplate. Og en plate med da 40 hits. Og så kjøpte jeg tre Buddha-statuer. Og den ene jeg kjøpte, den kan du ha lys i på siden. Så jeg er veldig fornøyd med den turen, altså. Absolutt en veldig fin tur, altså. Og det, når vi kom da, det må jeg si, altså, det, når vi da, selvfølgelig så fokuserer jeg ikke bare på det, men det er jo også en del av turen som jeg synes er veldig alright, ikke sant, dette med mat og sånn. Og jeg må innrømme at jeg kan jo ikke akkurat si at jeg ikke liker mat. Jeg liker mat, ikke sant. Så når vi skulle til Ullared, ikke sant, så tok vi da, vi ble hentet da på den arbeidsplassen som vi jobber på, er en sånn svær buss. Og så når vi da, så ble vi kjørt da til der vi skulle ta båten da, over. Og da, der fikk vi da frokostbuffet, og så var det litt varm mat da. Når vi skulle hjem igjen, da var det jo da senere på dagen, så da var det jo da mer middag, middagsbuffet. Og så masse dessert, ikke sant, og sånn da, så kunne du da velge hvor mye du vil ta av det, ikke sant, og drikke da. Og da var det også vin, det var brus, ja, kaffe, ja, vann, ikke sant. Så det er en kjempeflott tur, altså. Det hotellet som jeg bodde på, det lå, eller ligger da, det gjør det fortsatt da, rett ved det Ullared-senteret. Så det er også veldig bra, så jeg er veldig fornøyd med den turen, altså. Det er absolutt en tur som jeg vil anbefale til andre også. Ikke for at jeg har vært der, men ikke sant, jeg har vært der, så da kan jeg jo si videre hva jeg syns om det, og om jeg da vil anbefale det videre. Og det vil jeg absolutt, altså. Absolutt en kjempefin tur, altså, som jeg vil anbefale videre til andre. Det var det jeg skulle snakke om i denne videoen. Takk til dere som ser på, så snakkes vi. Ha det.